No! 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 Yes! Nei! Hvor er du? Jeg kan ikke se deg på mappen. Hvis jeg ser det, så springer jeg rett inn i boksen igjen. Du er sånn box-to-box-spiller, du? Nei. Ja, fucking hell. Jeg først så jeg tre sånn der. Run! Først så jeg tre sånn der med horn. Jeg så noe vær på seg der borte, det var svært. No, jeg har ikke sett noe enda. Jeg har blitt angrepet av tre sånne små, raske jævla. Det er et jævligt. Jeg gikk gjennom noe, så lagde det lyd, og så... Og så var det ingen der. Jeg likte The Hunter bedre. De kom imot meg igjen, jeg gikk ut for å se om jeg så det. Bra. Fuck. Jeg kan ikke se noe inni. Oh my god. Jeg så noe komme... Der er det. Hva hadde du tips for alt dinosaur-safarien? Jeg tror ikke det er en T-rex. Jeg tror det er en sånn der med tre horn. Åh, oh, my god. Hadde det vært en bak meg når jeg hadde faen meg hyrt? Satan. Jeg har ikke sett noen enda, jeg. Jeg har ikke sett at det er altså dyr. Jeg liker ikke de der små sommerfuglene en gang. De ler på seg. Jeg lover dere å sjekke om dere... En lyd! Ah, triceratops. Altså, female, roaming. Tror du dere er... Så jeg er borte. Åh, tenker jeg du er en sånn med tre horn. Tror du dere er fall damage? Åh, oh, der er han. Oh my god. Jeg vet ikke. Jeg sjekker jeg. Wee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 
det var skummelt. Ah! Jeg kan tenke deg hvordan jeg følte når jeg hadde dinosaurer i hele landet på meg. Så jeg sa Lala. Lala. Sånn med lange hals. Er det Lala? Er ikke Lala den der feite grisen? Lillefot? Eneste plassen jeg kan kunnskap om dinosaurer ifra. Jeg har sett Lillefot. Lillefot og vennene hans. Hva heter du ikke Lala? Jeg vet ikke. Hun feiteste av dinosaurene. Skulle jeg ha telt her, da skulle jeg faen meg ha... Jeg hadde faen suttet opp i treet. Aha. Oh my god, jeg sto i puren. Eww. Nei. Oh my god! Aaaaah! Ja, døde hunden! Det var mange nå av deg. Jeg drepte meg en på skuttet. Det var en dinosaur med... Vinger? Ja. Nei, to! Faen! Jeg hadde to etter meg utenom deg, den ene som drepte meg. Jeg ble svett, du, jeg. Jeg trodde det var fogler. Jeg trodde jeg hadde fogler. Jeg vet. Jævla skumle. Og så sitter de der med pistol. Himmelagte pil og bue, da. Ja. Og jeg skal få den rekke borte. Yay! Akkurat når jeg går fra dit. I can see you. Jeg kan feie inventorien din. Puen er her borte. Puen skal være her borte. Jeg har ikke tått fjell. Er det Winnie? Her oppe, ser du han? Wow! That's a massive poo! You got poo up to your knees. Wow. Let's go hunting some dinosaur. Ikke mer enn tre? Ok, der var fem. Nei, skyt du, Johan! Jeg har ikke våpen med skutt! Jeg har våpen her, liksom.
Ikke bring de mot meg da! Jeg skal prøve å ta på de andre klærne mine! Why you bought clothes? You had don't have time for this! Nei, du springer! Springer meg! Du springer bussen etter! Ikke med sånn her! Hjelp meg da! De er så ikke... Nei, jeg har ikke nok biler til å ta alle deg, jeg! Come on, my gypsy! Please, help me! Help! You go die! You go die now! Yes, alene vil ha deg! Hvorfor du... ...gjør ikke så jævla... Nei! All that running! Okay... Oh, Jesus. I regret this. Hva har sett deg? Aaaaaah! Skyt han! Jeg kajte. Headshot. Why are you running, Gypsy? Why don't you die? Puma. Aaaaaah! Yay! What do we do now? Vänta, ja. Ska du ta den och plocka upp pilen igen då? Mm. Och jävla många pilar igen. Ingvar, gå lite fram. Lite. Okej. Okay. It has green eyes like me. Bara. Sån ja. Perfect. Okej. Now we're gonna kill a T-Rex. Let's go this way. No. We're T-Rexing now. There you go. Nei. We know T-Rex. You have weapon to kill T-Rex, I know. Oh, come on, you, me, team. Go, go, go. Uh-oh. Jeg kødda! Ok. Hva er han? Hvor er han da? Han kommer mot oss! Åh, der ja! Åh, ja! Please die! Oh, shit. Bare han etter deg om å hive skudd i på... Det var ikke nok... Ah, fuck. Inventory... Sex... Uten den... Inventar... Ok. Hvor er jævelen? Der er han. Han er etter meg. Blissing, man. Spring mot meg. Nei. We gonna kill this Rex. Ja, ta han da. Ja, men du kom... Oh my god, he's so big! Ah! Han spiser meg! Drepte du han? Vi har ikke tramping. Ok, faen. Vi har han. Why you use so long time? Ok, var du skjøt noe nå? Ja, jeg visste. Ja, faen, jeg spawner så nærmere deg. Jeg tar frem Pokédexen, altså, det er derfor du lager det. Abasha. Oh, fuck. Ja, du sa absolutt vel det. T-Rex-jakta. Jeg fikk et problem. T-Rexen vi har begynt å teame opp med en annen T-Rex. Så? Den ene T-Rex. Og det er en større T-Rex! Ah! Faen! Ah! Go away, Gypsy. Jeg hadde den T-Rexen, jeg kunne skyde som jeg ville på, han var ikke interessert i meg engang.